Andrew Thomas historiefilosofi forelesning på VG2 i uke 42. Stoisismen. Forrige forelesning så gikk vi gjennom diverse filosofiske skoler, og en som jeg har sagt har veldig mye innflytelse, er stoisismen. Den strekker seg gjennom hele perioden i antikken. Den er aktuell i dag, og den hadde veldig mye innflytelse når filosofi ble på en måte gjenfødt i 1500- og 1600-tallet. Og da er det viktig at dere kjenner til noen viktige, noen prinsipper i nettopp denne skolen. Da går vi i gang. Begynnelsen er Zeno av Citium. Det er han som grunnla skolen. Og han gikk i skole, en av hans mentorer var Antisthenes. Antisthenes er på en måte den ukjente filosofen som ligger bak en del filosofiske skoler, men nettopp fordi han ikke er særlig kjent, så er det ikke så viktig at dere kjenner til ham heller, fordi det er en bom som ingen legger merke til. I hvert fall, den store myten ved begynnelsen av stoisismen handler om forskjellen mellom stoisismen og kynisme. Kynisk filosofi, som vi sa i den forrige forelesning, er den dramatiske filosofen, den utspekulerte filosofien, som gjør masse forskjellige ting og lærer bort ideer ved å gjøre ting, ved å demonstrere sine poeng, og ofte på en små, grusom og ekkel måte. Og det er da en slik historie som ligger bak stoisismens begynnelse. Zeno av Citium, eller Citium, han hadde hørt om Sokrates, han hadde fått med seg, han var i Aten, han hadde fått med seg litt av Sokrates sin lære. Han gikk til en bokhandel og til en butikk og spurte hvor han kunne få vite mer, og han ble henvendt til Krates. Krates kom til Zeno og hadde med seg linsesuppe. Og linsesuppe, det er den typen ting som Pythagoras sine elever ikke kunne spise. Så det er kanskje noe, det ble kanskje oppfattet som litt ekkelt i samfunnet på den tida. I hvert fall så kom Krates, og Krates var en kynisk filosof. Hva gjør han med suppa? Jo, det naturligste i hele verden. Han heller det over Zenon og roper ut: har jeg gjort deg noe? Har jeg skadet deg? Og den naturlige fortsettelsen av den historien ville vært at Zenon går i lære hos Krates og går videre for å være en god kynisk filosof. Men Zenon var nemlig litt mer dannet enn som så, og han taklet kanskje ikke fullt den utspekulerthet. Han tar poenget. Han skjønner at at noen heller suppe over deg, det er ingen katastrofe. Sjelen hans er ikke ødelagt. Det passer ikke ham akkurat nå, men det er en liten pris å betale for å lære seg en god og viktig filosofisk lærdom. Han går sin vei, men han blir ikke eleven til Krates, og heller ikke blir han en kynisk filosof. Han etter hvert tar innover seg innsikten fra dette møtet og andre møter, og de store prinsippene bak filosofien på tida. Og selv om han er veldig fristet og veldig tatt av Platons akademi, så får han egentlig sin egen lærer etter hvert. Og som alle disse andre filosofiske skolene, siden han først har en ny lærer, siden han først har en egen skole, filosofisk skole, så må han også finne et sted. Platon var i det akademiske hagen. Aristoteles var i Lycea, Lyceum.
Zeno underviser i gangene rundt omkring i markedsplassen i Aten. Og de gangene, de dekorerte gangene, de heter stoa. Og dermed får vi navnet stoisismen. Ut fra stedet der disse folk møttes. Vi skal bruke litt av denne fortellingen til å si litt om stoisk filosofi. Men først skal jeg ta litt av det store. Stoisk filosofi handler nemlig om mer enn bare suppe. Og de er nok noen av de breieste filosofene som vi vet om, selv om det nok er tilfelle at både Aristoteles sin skole og Platon sin skole drev med alle filosofiens deler, så er det den stoiske skolen som bidrar med tunge og viktige innsikt til de andre sfærene, og ikke bare etikk. De tidlige filosofene nemlig fortsatte med filosofien til naturfilosofene og de førsokratiske filosofene, og drev med eksperimenter og observasjoner og gjorde viktige bidrag der. Men som jeg prøver å få fram av dette diagrammet, så er fysikk avhengig. Den kjøres på en måte av logikk. Nettopp fordi hvis du har funnet noe ut i fysikk, hvis du har sett noe, så er det først når du klarer å komme med en logisk setning om oppdagelsen din, at det er snakk om vitenskap. Så logikk kjører fysikk. Fysikk er avhengig av logikk. Og dermed var de stoiske filosofene usedvanlig gode i det vi kanskje i dag ville kalt for språkfilosofi. De lagde, akkurat sånn som Aristoteles faktisk, de to store tenkerne i antikken om logikk, var nok Aristoteles og Krysippus, som er lederen etter Zeno i den stoiske skolen. Krysippus har vi nesten ingen bøker av. Bare små fragmenter. Aristoteles har vi altfor mange bøker av. I stoisk filosofi så lister man opp, man ramser opp alle de mulige logiske feilene du kan ta. Man ramser opp alle de typer resonnement du kan gjøre, og spesielt hvordan du tolker ting. Hva er et tegn på hva, og hvordan funker tegn? Hvis du ser røyk, så må det være ild. Hva er et tegn på hva, og hvordan funker den typen resonnement? Det er det som er stoisk logikk. Det som folk kjenner til mest, er etikk. Men etikk er også tett forbundet med logikk. Nettopp fordi etikk i stoisismen handler i stor grad om hvordan påvirker min tro på visse setninger? Det at jeg aksepterer noen setninger i livet, hvordan påvirker det livet mitt? Det har vært en katastrofe. Noen har helt bønner på meg. Har sjelen min blitt påvirket? Har jeg mistet noe av verdi? Har jeg mistet noen venner? Er jeg fortsatt et godt menneske? Du stiller deg disse spørsmålene, og ved å forstå hvilken betydning verden har, så kan du også justere hvordan verden påvirker deg. Så vi kan godt si at fysikk handler om å finne et grunnlag til setninger. Logikk handler om å lage konsekvente setninger. Og etikk handler om å se verdien i setningene, og akseptere dem eller ikke akseptere dem. Jeg har brukt ordet askese om Sokrates sin levemåte, og det er ingen tilfeldighet, fordi en god definisjon på askese er nok en filosofisk levemåte. Vi snakket om det med Sokrates i sammenheng,
hvordan han levde, og hvordan han kontrollerte sin egen nytelse. Eksempelet jeg har for Platon, så drikker Sokrates mye mer enn alle de andre, og klarer å takle sin alkohol. Men for Xenofon så hadde han måtehold. Han drakk ikke mer enn andre, fordi han skjønte at nytelsen er like god hvis du drikker lite, men sjeldent, enn hvis du drikker hele tida. Da bedøver du sansene dine. Og askese handler i stor grad om å få til en ordentlig god nytelse og bli lykkelig. Men ikke bare ved å omfavne nytelser, men ved å kontrollere dem. Ved å fokusere dem og konsentrere dem. Og dette er ikke bare etiske spørsmål, dette blir da levemåtespørsmål. Og det er det som stoikerne var utrolig opptatt av. Helt uavhengig av de store spørsmålene om hvordan filosofer skal forholde seg til politikere, til juss, til fiender osv., ble stoikerne opptatt av hvordan de skal forholde seg til mat, til familiesaker, til sine bekymringer, til sex og arbeid og venner. Hele menneskelivet måtte man reflektere over. Og en av grunnene til at stoisk filosofi har blitt veldig populært, dog ikke anerkjent i vår egen alder, er at de var opptatt av å være fri for bekymringer. Det å være fri i det hele tatt, og selvstendig, og ikke alltid påvirket av handlinger, begivenheter, ting som skjer, ting som man ikke kan kontrollere. De var spesialister på å behandle katastrofer med ro, og det er det som har gitt dem rykte i ettertid. Når noen er stoiske, når vi sier i dag at noen er stoiske, så vil vi si at de er uberørte av alt. Stoisk i dag betyr uberørt, upåvirket eller takle noe med en rolig stemme, med en rolig sinne. Det er en forferdelig forenkling av den stoiske filosofi, men jeg håper at jeg har klart å vise at det er en kjerne av sannhet i det. Så ved begynnelsen, og særlig ved tida til Aristoteles for eksempel, og vi snakker om 300-tallet før Kristus, så var stoikerne typiske filosofer. De var interessert i virkelighet, i kunnskap, i rettferdighet. Men etter hvert ble filosofi stadig mindre politisk. Som jeg har nevnt også med overgangen fra Sokrates til Platon. Og tendensen vi så ved forskjellen mellom Sokrates, Platon og Aristoteles, ser vi også blant stoikerne. De begynner som sterke politiske aktører, og så går over til en mye mer personlig filosofi, der politikere dannes. Også de kommer ut fra en beundring av Sokrates, sånn som jeg sa da jeg fortalte om Zenons første inntrykk i Aten. Men de etter hvert går over til en type dannelsesperspektiv. En personlig opptatt av at man veileder hverandre istedenfor å gripe inn i politiske situasjoner. Filosofi tar baksetet i samfunnet og blir til noe som vi kaller for psykagogi, som på mange måter ligner på pedagogi. Men i stedet for å danne barn, så danner man sjeler, psyker. Og det gjør man ved nettopp å snakke til hverandre, og veilede hverandre, og fortelle hverandre disse setninger som påvirker oss, og bedømme dem, og hjelpe hverandre til å bedømme dem. Det er det som skjer gjennom den store stillheten fra 300-tallet og frem til århundre før Kristus. Men ved århundre før Kristus og Romerrikets storhetstid, så ser vi flere prominente politikere som også er filosofer. I 100-tallet så besøker greske filosofer Roma, og det blir på en måte en overgang fra nesten en overlevering, selv om filosofi fortsetter i Hellas. Men
selv om romersk kultur blir stadig, blir egentlig alltid mer opptatt av juss enn av filosofi. Og vi kan egentlig kjennetegne Hellas som den filosofiske staten, også gjennom middelalderen, og Roma som den rettslige staten. Så ser vi allikevel i århundret før vår tidsregning en rekke prominente politikere som er filosofer. Cato, for eksempel, som levde samtidig som Julius Caesar og Pompeius og Crassus, men som overhodet ikke hadde de samme ambisjonene som de menneskene. Cicero, som dere kanskje har hørt om i retorikksammenheng, selv om og han var en retor, han var en advokat, men han ble også en veldig viktig politiker på den tida. Da er vi fortsatt i Julius Caesar og Augustus sin tid. Men det er jo høyst omstridt hvorvidt Cicero er stoisk. I hvert fall var han en stoisk lignende, en stoisk inspirert filosof. Og så i det første århundret, Seneca, rundt 60 år i vår tidsregning. Seneca var rådgiveren til keiseren Nero, og vi har noen bøker skrevet av Seneca når han snakker til Nero, prøver å overtale ham til å regjere på en mer filosofisk måte. Bøkene er utrolig vanskelig lesning. De leses som forkynnelse, men også som personlig veiledning. Men i stedet for å bli fylt av rå sannhet og på grensen til fornærmende intim sannhet om deg selv, så er de fulle av smiger. Antageligvis var Seneca ganske redd for sitt liv, og han døde etter hvert ved å ha blitt tvunget til å begå selvmord av Nero, hans elev. Og til slutt den store filosofkongen Marcus Aurelius, som vi ser i dette bildet her fra filmen Gladiator, som han egentlig overlever bare det første kvarter av. Marcus Aurelius, som var en keiser i 100-tallet, i vår tidsregning, var også en stoisk filosof. Og hans bok Meditasjoner, eller på norsk, den norske oversettelsen heter Til meg sjøl, er full av typisk stoisk filosofi. Arving til et monarkisk politisk system som han ikke kjente seg igjen i. Truet av Romas fiender ved grensene og hans egne fiender ved maktens sentrum. Her var det en fyr som hadde behov for å beherske sine egne bekymringer. Og han fikk det til på utmerket vis. Men ved hans død falt alt sammen. Med Marcus Aurelius har vi kommet full sirkel. Sokrates var filosofen som skulle blitt konge, ifølge Platon. Og Platon forsvarer Sokrates sin politikk i sin bok Republikken, som påstår at filosofisk utdanning er kjernen til den gode staten. Aristoteles er nok enig og ser at filosofisk utdannelse er nøkkelen til enhver god grunnlov. Uansett hvor urettferdig vi ser den er, så kan monarkier for eksempel reddes bare man har en filosofisk dannet politiker i sentrum. Og etter århundrer med utdanning finner vi endelig filosofkongen i Marcus Aurelius, som da blir malen for middelalderen. En middelalder som videreførte mye mer Romas keisertid enn hennes republikk. En myte former rundt Marcus Aurelius om en rettferdig, en fredelskende og en tolerant keiser. Hvorvidt myten er sann, er høyst omstridt. Og den myten møter med mye respekt i middelalderen. Han er et ideal. Hadde han bare trodd at en guddommelig jøde hadde blitt korsfestet, død og begravet for menneskeslektenes synder for 2000 år siden, så hadde han vært den ideelle kristne kongen.